19 minutter vi skal få, da må vi begynne å avrunde litt, tenker jeg. Kan vi si det til folk? Følg drømmen, selv om du ikke når drømmen, så det reisa som gir deg mest, tror jeg. Og da får vi kanskje logge av her. Du får vel nesten da, eller så blir det vel grisebank på bakgrunnen. Jeg skal i hvert fall ikke være skyldig å holde dere her. Så tusen takk for at vi fikk prate med dere. Å, gleder meg til å se og høre. Vi gleder oss veldig. Jeg gleder meg til å stå på scenen også. Ja, kan man si break a leg, eller er det lykke til? Eller? Break a stick. Break a stick. All right, break a stick. Løs og skal ha feint Sjekk da Ja, sjekk har jeg Jeg blir dritfløy. Jeg er litt for
slutten der. Nei, men faen, da piper du Hæ? Jeg bare håper han kan noe, og vær så snill, jeg stopper mikken bort på refrenget, liksom. Ja, det hjelper jo altså. Ja, det blir briljere, men det jo uansett.